Da ser vi rett opp på Båsenibba. Der må han klyve siste metrene, så det skal vi prøve. Det er noen røde punkt. Men nå ser vi altså utover Synnylvsfjorden. En fantastisk utsikt, er ikke det, Lill? Magisk. Vi ser innover mot Hellesylt. Og der er jo videre Geirangerfjorden. Og utover da Storfjorden. Her er det ingen gard oppå. Ja, her er det mye gard her. Vi har i hvert fall vært heldige med været. Og da skal ikke han Bjørn snakke mer om vær. Ikke hver video. Vi har kommet via den gamle postveien fra Strandadalsida. En time brukte vi å gå opp disse brekkene, disse svingene da. Så nå er det opp dit siste. Se, og Lill, hun er ikke høydeskrekk, hun er egentlig fjellgeit. Det er ikke han Bjørn, så da får vi se. Ja, da tror jeg vi har kommet opp på toppen av Båsenibba. Vi har satt fra sekkene lenger nede. Nå ser vi rett vestover Strandadalen. Og så ser vi faktisk talt igjen da Synnylvsfjorden som strekker seg innover. Og der har vi Geirangerfjorden. Og videre inn til Hellesylt. Dette er det jeg kaller for verdensarvområdet. Værarvsområdet. Jeg må nå si det at det er ikke den som liker høyden best. Men Lilly, sjefen for det. Så ja, jeg var ikke så bratt ned her da. Så stilt. Ja. Noen mennesker var det som begynte å gå sammen som jeg så på meg, men oppå dine nibba her har vi vært alene. Men nå kunne vi hatt sekkene her, Lill, så hadde vi kunnet lage oss mat på jetboilen. Det var fint her vi hadde vært, så det var fint her det. Ja da, det var det. Virkelig. Ja, da er vi tilbake mot den nibba da. Her er det flere områder hvor det er forholdsvis høyt også. Ser vi ned på vattnet. Vi skal bare komme oss opp her og se hvor. Det er veldig flott sånn sti da. Men det var ikke slik det så ut når vi kom fra andre siden. Da så det betraktelig mer steinet ut. Da har Lill for lengst kommet ned om. Voila! Som jeg tør å gå noe lenger ut enn dette. Filme litt når vi tar siste nedklyving altså. Da bærer den ned litt det steinete området. Der er en varde. Jeg er sikker på det som er nibbepunktet kanskje. Uten at det er helt. Jeg er sikker på det da. Men det var litt mer steinete å gå ned den røysa da. Og Lill gønner på henne.
Så er vi ned på gamle hovedveien mellom Strandadalen og Hellesylt, og så ser vi denne Trondheim-Ostveien som går der, tenker jeg. Den er igjen, og der nede har vi sekkene, og nå skal vi prøve å koke oss lunsj. Liten illustrasjon på, bare filmer litt, illustrasjon på hvor bratt det er. Akkurat her da. Det er bratt og bratt, det er jo ikke det, men det er litt klyving. Så vite at du har godt fest under beina i hvert fall. Der nede i sekkene våre, rett ned her, så der blir det, lunsj. Jeg vil komme seg så langt. Det er bra. Det er veldig bra. Veldig bra. Det må ta tid også. Ja da. Jeg studerer hun lille kartet. 1790. Historikken for Løvbrekka. Hva du sa til? Postveggen startet med allerede 1790, ja. Og var ferdig 1863. Det brukte 73 år. Ja, kan du skjønne, all denne stein som har vært luftet her. Hvis man sikrest mulig, tror jeg. Ja. Nå går vi på kanten her. Det har vi kommet opp i sted. Ned igjen da, alle disse sikksakene, kommer ned til vattnet, og så er det frem, og så er det ned til parkeringen som er med tunnelåpninger. Så er det en veldig overkommelig tur. Nå er det trakka ned brekka. Sånn er det, serpentinsvinger nedover hele. Det er egentlig ganske greit å gå, men lite hensikt å sykle her. Da må du bruke bare bremser, det har ikke noen funksjon, tror jeg. Så her kan man egentlig, hvis man skal sykle, så må du i hvert fall sykle oppe. Her kan man bare trille sykkelen. Også sånne svinger nedover. Kjempeflott. Da er vi på vei ned igjen mot parkeringen. 4,5 timer har vi brukt. Det var egentlig en virkelig innertier av en tur. Skal vi gå og se på skiltet høyt oppe? Ja, det skal vi også se. Se det været. Så lett turterreng også. Og veldig overkommelig. Greit å gå. Så han tar seg god tida. Så sier hun Lille ikke har dårlig tida, så funker dette. Lager seg litt mat underveis, godt med drikke. Jeg har tenkt hvor Lille har funnet. 910. Vi var på Båsenybba 910, og så gikk vi ned til... Litt dit. Ja, riktig. Og så gikk ikke vi ned igjen der. Nei, vi gikk ikke ned igjen der. Vi gikk tilbake, riktig. Ja. Og teller du hvor mange svinger så godt da? Ja, det er umulig. Det er umulig, ja. Jeg tror jeg står det. Nei. Uansett, det er en tur som sterkt kan anbefales. Terningkast 6 på en sånn dag med dette været her. Utvilsomt. Som sagt, lett tilgjengelig, enkelt å gå. Ikke noe krevende parti. Kanskje litt grann blå løpesyrodel. Ja. Så da sier vi takk for turen.